De som ikke har bestilt allerede, de bør kastes rundt akkurat nå. Nå begynner det nærmest noen 3-4 uker frem til ferie, og det er en meget god tid hvis man skal ha en billig flybillett. På denne tida her så kan det være lave priser, og etter fremover nå så vil det på vanlige rutefly vil prisen stige. Så det er smart å kastes rundt nå. Har du noe å si hvor man bestiller? Det finnes jo mange forskjellige byråer, nettsider. Bør man bruke prissammenligningstjenester, i så fall hvilke? Eller bør man bestille rett gjennom for eksempel Norwegian, SAS og så videre? Det kan være lurt å bruke sånne prissammenligningssteder som Google Flight, Kayak og så videre til å finne reiserute som er god og hvilke flyavganger du vil ha. Men når det kommer til selve bestillingen, så skal du bestille enten gjennom flyselskapet direkte eller gjennom et godt gammeldags reisebyrå.